26. juli fikk Hurtigruten beskjed om at en av passasjerene som hadde vært med på en seilas fra 17. juli til 24. juli hadde fått bekreftet koronaviruset. Hurtigruten fikk så råd fra Folkehelseinstituttet om å varsle de andre passasjerene, noe som av en eller annen grunn ikke ble gjort. Fem dager senere, den 31. juli, ankom dette skipet MS Roald Amundsen Tromsø. Det hadde da vært på en ukes krus på Svalbard. Hurtigruten gikk så ut med en pressemelding om at fire av de ansatte hadde fått påvist koronasmitte, og alle disse fire ble innlagt på sykehus i Tromsø. Så hopper vi igjen fem dager frem i tid. 5. august så er status at hele 37 av 156 ansatte har fått påvist koronavirussmitte. Det er hele 25% av alle ansatte. I tillegg har 17 av passasjerene også fått påvist koronasmitte. Dette har utløst et enormt og kostbart etterarbeide. Skipet ligger nå til kai i Tromsø. Det pågår et stort smitteoppsporingsarbeid i samarbeid mellom Folkehelseinstituttet og Tromsø kommune. 69 kommuner er varslet om å følge opp de passasjerene som tilhører de kommunene, og 40 passasjerer er i karantene i Tromsø. Kunne alt dette vært unngått? Ja, absolutt. Hvis du går inn på nettsidene til Folkehelseinstituttet, så finner du råd både til oss som skal reise og til de som organiserer ferier og turer for hvordan vi skal oppføre oss for å minimere risikoen for koronasmitte. Og selv om det er land som er grønne, det vil si det er lite smitte der og du ikke blir plassert i karantene hvis du har vært i de landene, og at det nå er ok å bo på hotell eller ta en cruise, så er ikke det det samme som at det er helt uproblematisk. At det ikke er høy risiko forbundet med noe, eller at det ikke er veldig farlig, er ikke det samme som at det er lurt eller en god idé å gjøre det. Og det er jo derfor rådene fra Utenriksdepartementet hele tiden har vært de samme, nemlig at alle reiser som ikke er strengt tatt nødvendige, de skal unngås. Er det strengt tatt nødvendig å reise til syden? Nei. Er det strengt tatt nødvendig å reise på cruise? Nei, absolutt ikke. Og spesielt når det gjelder krus, så er det jo ekstra stor risiko for å bli smittet. Alle sosiale samlinger representerer jo en økt risiko uavhengig av hva som er konteksten for samlingen. Og på en båt så er vi flere mennesker på et lukket sted. Vi er tettere sammen, vi tar på de samme gjenstandene, dørhåndtak, stoler, bord, rekkverk. Og det er et betydelig potensial for å spre smitte. Og det sier seg selv at det er betydelig større risiko for å spre smitte på et cruiseskip enn det er hvis du for eksempel reiser på ferie til fjellet, i skogen eller rett og slett blir hjemme denne sommeren her. Hendelsene og situasjonen rundt Hurtigruten viser at denne pandemien på ingen måte er over. Selv om vi i Norge har de laveste smittetallene i verden, så er vi fortsatt sårbare, og det er ikke mye som skal til før pandemien igjen utvikler seg i en større skala, også her i landet. Jeg skjønner at folk har lyst til å reise på ferie. Jeg savner å feriere selv, og jeg skjønner også at folk har lyst til å reise med Hurtigruten. Det er en fantastisk opplevelse. Men inntil vi har en god og trygg og effektiv vaksine tilgjengelig for store deler av befolkningen, så kan vi faktisk ikke oppføre oss normalt slik vi pleide å gjøre. Det betyr at feriene i år de må ofres, og kanskje må vi la være å reise på ferie også neste år. Kun tiden vil vise. Inntil det, hold dere trygge og følg retningslinjene fra myndighetene. Ha en fin dag!